Jeg heter Geir Ulland og har fått i oppgave å lede dagens paneldebatt. Det sitter mange veldig spennende mennesker her som skal få lov til å uttale seg. Og vi vil også gjerne invitere dere til å være med på en diskusjon. Dere må gjerne stille spørsmål eller komme med betraktninger. Jeg skal komme med en liten innledning som jeg håper ikke skulle bli alt for lang. Men det er et veldig stort tema, så vi får se hvordan det går. Når jeg sitter og prøvde å notere litt og kikke på det, så har det blitt mer spørsmål enn svar. Så vi får se hvordan det går. Kanskje får vi noen svar, kanskje blir det mest spørsmål. Jeg håper det blir en spennende diskusjon. Jeg heter Geir Uldal, og har bakgrunn i neopaganisme, altså nyhedendom, gudinnebevegelse, heksebevegelse, rituell magi og asatru og sånne ting. Og jeg skal altså komme med en innledning, og etter den så hadde jeg håpet at hver av dere presenterer dere kanskje på 5-6 minutter, eller bruke så mye tid ved vi selv. Og det hadde også vært spennende om dere kunne formulere et spørsmål eller et problemstilling som dere er interessert i forbindelse med dette temaet. Temaet er da, hva er ånd? Og hva vil det si å være et åndelig menneske i et moderne samfunn? Det er ganske typisk når jeg skal si noe om det, så er det litt sånn som når jeg leser aviser, da begynner jeg som regel på bakerste side, og så leser jeg om de som forover. Antagelig så forteller det et eller annet om to forskjellige grupper. Mennesker, noen begynner forfra og går bakover, andre begynner bakover og går forfra. Så jeg skal begynne baklengs for å forsøke å svare på dette her. For jeg opplever at det er tre spørsmål i dette, to helt klart tydelig, men også et tredje som jeg opplever som implisitt. Og det er, hva er et moderne samfunn? Jeg synes ikke det er så veldig lett også å gi svar på det. Når jeg vokste opp, så var det kanskje mye lettere å gi svar på. Da hadde vi kanskje, eller Arbeiderpartiet ønsket i hvert fall å signalisere veldig tydelig at vi hadde et homogent Norge med en ensartet gruppe mennesker. Det ble styrt med fast hånd av landsfaderen Einar Gerhardsen. Fra tidlig 60-tallet og utover så fikk vi TV-kanal, og lenge så var det bare én TV-kanal. Og innvandring, det kjente vi knapt noe til. Jeg kommer fra Porsgrunn, som er en industriby, og når jeg var litt ute på 60-tallet, så fikk vi en haug med arbeidsinnvandrere fra Nord-Norge. Og det var så fremme for oss at vi startet, det var absolutt en periode med rasehat, eller hva man skal kalle det, mot nordlendinger. Typisk var liksom sånn, gå i dekning for banen av nordlending. Men det gikk noen år, og så ble de integrert og ble en del på en måte av den norske identiteten. Jeg har snakket litt med Terje, som skal holde et innlegg her om kvener senere. Og da slått meg at jeg tror den homogene gruppa egentlig var en myte. Jeg tror det har vært flerkulturelle allerede på det tidspunktet. Men når vi begynner å grave litt i det, så vil vi fort oppdage at Arbeiderpartiet på den tiden følte en veldig sånn tydelig politikk for å fjerne alt som var annerledes. Jeg har selv jobbet med psykisk utviklingshemma. De ble puttet på svære institusjoner ute i Tahiti, langt fra folk. Taterbarn ble tatt fra foreldrene sine og tvangsflyttet på hjem. Du hadde byoriginaler som ble fjernet. Jeg hadde en opplevelse selv med en byoriginal som bodde i en liten hytte med 40-50 katter. Ganske skittent.
og som levde av å gå rundt og slippe kniver hos folk. En dag han var ute og slippte kniver, så kom lensmannen og bonden i nærheten og brant ned huset, skjøt alle kattene og plasserte mannen på gamlehjem. Det var mulig å plassere folk på sinnssyke asyl med et par-tre underskrifter fra pårørende. Og Norge var et foregangsland når det gjaldt lobotomi. Jeg ble litt inspirert av Terje, så jeg syns at det var litt relevant å tenke litt over at det er kanskje ikke først nå vi har blitt flerkulturelle, men at det er nå vi har kommet en bevissthet på at vi er flerkulturelle. Og i dag har vi absolutt blitt et flerkulturelt, moderne samfunn. Selv så bor jeg i den delen av Bergen hvor det er flest innvandrergrupper. Datteren min, når hun begynte på skolen, så var halvparten fremmedspråklig. Når vi skulle ta en opptelling av mange nasjoner som var på skolen, vi lagde flagg til alle sammen, og så kom vi fram til 38 nasjoner. Så i dag så tror jeg det er en mye større bevissthet på at vi er flerkulturelle. Kanskje også er det ikke ubetydelig at vi har en masse TV-kanaler. Vi har internett. Og ved siden av alle disse nye nasjonene som utgjør en del av den norske identiteten i dag, så har vi masse subkulturer som ofte står i en eller annen forbindelse med internett, som er mye lettere å kommunisere. Mange av de subkulturene er opptatt av åndelige og spirituelle spørsmål og har et fokus på det. Vi har for eksempel, innenfor kristendom, så har vi et virvar av frikirkemenigheter med alle mulige slags posisjoner og oppfatninger. Veldig mange av de søker på å bli trossamfunn. Jeg kikket her med liste gjennom alle som søkte på det. Og da må det også være en interessant prosess, for da må de definere og måtte sette opp et program for hva de tror på og hva slags synspunkter du har. Vi har alternativ messer mange steder i landet med en stor gruppe mennesker som orienterer seg mot noe som kanskje misvisende blir kalt for New Age. En betegnelse som mange opplever som kjønnsord egentlig innenfor New Age også. Det har klart seg fast i akademiske diskusjoner. Vi har antroposofi, og selvfølgelig også teosofi og rosenkreuzere. Særlig antroposofer har gjort seg veldig gjeldende i norsk kulturliv. Ja, egentlig helt siden Steiners tid fra før Første verdenskrig. Vi har en gruppe gurubevegelser, og vi har forskjellige okkulte, esoteriske grupper, ritualmagiske grupper. Vi har nyhetendom av forskjellig slag. Det er Wicca-bevegelsen, Asatru, sjamaner. Og sist, men ikke minst, så har vi en veldig stor gruppe med frittflytende mennesker som ikke ønsker å tilhøre noen spesiell gruppe, men som er opptatt av åndelige og spirituelle spørsmål på forskjellig vis. Sånn at et moderne samfunn i dag er et samfunn med veldig mange posisjoner, og alle disse gruppene har sin måte å definere hva det innebærer å leve i et moderne samfunn, og hva det vil si å være et spirituelt menneske. Så det må vi ha litt i sinne når vi tenker videre på hva et spirituelt menneske er, som var det neste spørsmålet. Og jeg opplever at formuleringen på en måte allerede uttrykker en holdning. Altså, hvorfor står det ikke hva er det å være et religiøst menneske i moderne tid? Hvorfor bruker vi betegnelsen spirituelt her? Og jeg fikk en opplevelse av det for noen år siden, og jeg er også en del som jeg skrev en bok sammen med om nyreligiøse grupper.
hadde en sånn serie på seks småkosserier om en del av disse gruppene på verdibørsen på P2 i radio. Hvor de tok opp ja, forskjellige ting, altså ironi, religioner, kaos, magi, heksebevegelsen og derimot også ufo-religiøsitet. For det også er absolutt en ganske stor gruppe med folk som får kanalisert budskapet fra utenomjordiske, for eksempel. Og disse kosseriene gikk stort sett veldig bra, men fra UFO-gruppa så fikk vi klager som ble sendt til NRK. Og det gjorde meg nysgjerrig, så jeg mailet litt tilbake og snakket etter hvert i telefon med lederen. Og kom frem til at problematikken lå i det at de ønsket ikke å se på seg selv som en religiøs gruppe. Når jeg snakket videre med henne, så fikk jeg vite at ved siden av at de mener at tilstedeværelsen av utenomjordiske besøk er for lengst bevist. Noe som for så vidt er et interessant syn, faktisk. Men han sto også da i telepatisk kontakt med utenomjordiske fra Pleiade-systemet, som han også hadde sett i en rekke visjoner og på astralreiser, og han hadde mottatt en egen meditasjonsmetode og en healingmetode fra disse, men han var ikke religiøs. Og en av hovedgrunnene til det var at han opplevde det, altså ordet religiøs var med dogmatikk og en gitt åpenbaring som vi ikke har lovt oss å være uenige i. Så vi må ta liksom sånn take it or leave it system. Tro på helvete hvis du ikke mener det vi mener. Og at han hadde retten til å ha sine egne åpenbaringer, rett og slett. Jeg synes det var en veldig absurd tanke at åpenbaringens tid skulle være avsluttet med Bibelen, eller eventuelt Koranen, som muslimene heter. Og så forsto jeg videre, når jeg har vært på en del møter, at det også en organisasjon heter NETI, da, norsk. Jeg vet ikke hva forkortingen står for egentlig, men det kaller seg da Norsk Organisasjon for Studie av Utenomjordisk Intelligens. Det er et fristed for folk som har sterke spirituelle opplevelser, som ofte blir ledt av og trakassert av omgivelsen. Og jeg også har også hatt den holdningen der sånn, og prøver egentlig å være der og le, at jeg kanskje må på en måte respektere at det er også mennesker som har sine opplevelser. For mange år siden på jobben så hadde jeg en sånn som jobbet hos oss en tid, og som en dag liksom under mathausa med store øyne forteller meg at det ligger en usynlig, stor flyvende tallerken i form av et moderskip i en fast bane mellom Oslo og Bergen. Og jeg ble litt forskrekket, og så spør jeg sånn, ja, hvordan vet du det? Jo, sier han, det vet jeg godt, for jeg har vært der mange ganger på astralreiser. Og da opplevde jeg noe helt vidunderlig. Jeg ble stum. Jeg hater mange som meg, det var en veldig fin opplevelse. Men når tiden har gått, så har jeg egentlig fått en slags respekt for disse menneskene, fordi de har hatt en stand som en av de absolutt få, ved siden av Norske Kirke for øvrig, som drar på alternativmesser og betaler. Den minste boden koster vel 2.500, tror jeg, forrige gang jeg spurte. Og de prøver ikke å selge et produkt, de prøver egentlig bare å fortelle verden noe de er overbevist om. En annen ting som er interessant med den gruppa er at når de begynner å åpne opp øynene for det, så er det veldig mange mennesker i dag som har til dels veldig sterke spirituelle opplevelser. Og veldig mange av disse menneskene opplever at de ikke har noe sted å henvende seg til.
Og noen havner i noen av alle de her forskjellige gruppene som Norge da har stappet og fylla. En av de her damene opplevde for eksempel at hun stod i kontakt med en utenomjordisk som hun kalte for Victor, som også ble ledsaget ved siden av at han hiler akkuramenners masserte av, og så hadde en fysisk tilstedeværelse så sterk at han hadde sett for tydelig inn i øynene hans, og fikk av øynene skadet og ble behandlet på sykehuset for sveiseblink. Så hva er dette her for noe? Er det psykoser? Er det hallucinasjoner? Er det parapsykologi? Er det åndelige opplevelser? Altså, når jeg egentlig begynner å høre litt rundt, så har mange sterke opplevelser. Noen har det selvfølgelig på en litt mer stille måte gjennom bønn og meditasjon og sånne ting. Men felles for en veldig stor gruppe i dag, det er at vi ikke ønsker å knytte noen spesiell dogmatikk til dette. Det blir provosert over alle som forsøker å gjøre det, og det er også kanskje en forklaring på at guru-bevegelsene som var veldig typisk på 80-tallet på mange måter har gått tilbake igjen i dag. Altså guru-fenomenet etter landet er så sterkt i 2011 som det var for eksempel i 1970-1980, hvor du hadde Maharishi, Bhagavan, Sri Charsmish. Vi ser ikke Krishna-frik som danser gjennom gaten og synger. De hadde et tempel i Bergen, det er nedlagt for lengst. Jeg kjenner bare én i Bergen som holder ordentlig på med det for tiden. Og der er det også det der at en finner ting selv. Vi har også frabedt noen form for dogmatikk. Og jeg har også følelse at det kanskje ligger mer eller mindre bevisst herfra når jeg fikk det spørsmålet at det dreier seg om spirituelle mennesker og ikke religiøse mennesker. Det tok litt tid også å vende meg til det, for selv så er jeg et veldig religiøst menneske og like godt det ordet, skal jeg være helt ærlig. men jeg må kanskje begynne å snakke om ny åndelighet, ny spiritualisme. Nei, det blir kanskje noe helt annet. Ja. Kan jeg få korrigere deg litt? Ja. Vi har ikke lagt noen bevisste føringer for samtalen. Jeg føler at forventningen er veldig åpen. Ja. Så, ja. Ja, alle, jeg skal snart gjøre meg ferdig nå. Jeg hadde bare lyst til å svare litt på det siste spørsmålet. Hva er om? Og så tenkte jeg at vi kunne ta en runde her og få alle få komme til ordet og dele også kontakt. Det er et veldig vanskelig spørsmål å svare på. Det er et veldig stort spørsmål. Altså, det er litt som å slå an en tone på en gitar. Altså, det var veldig masse over- og undertoner. For en opplevelse at det har noe med pust å gjøre. Ånde. Jeg snakker også om inspirasjon. Respirasjon, der kommer det samme igjen, liksom. Det er også en sånn over, kanskje en undertone, blir det. Til sprit. Eller spirit. Jeg var på Arlanda flyplass her om dagen, og da så jeg en sånn utstilt, en sånn cognac Heritage Marie Tomé fra 1806, som skulle selges for 59.000 svenske kroner. Og der står det: "A spirit, 2 centuries in the making, in the heart of the Cognac region. The legend lives on to the rhythm of the waters. It's much more than distilled spirit. It's an art form, a passion that needs to be shared." Og vi snakker jo også om animert, som jeg tror var med sjel. Jeg tror kanskje det å være spirituelt menneske også klinger litt i retning av at den er belivet, vi snakker om kultur og åndsliv. Så alle mulige sånne ting inngår i begrepet ånd.
Men de fleste nok kanskje enige at ånd dreier seg om noe usynlig. Som et åndelig menneske forsøker å ha kontakt med, og som kanskje leiter etter på et eller annet vis. Og jeg har ikke lyst til å si så veldig mye mer om det, for det kommer fram en interessant diskusjon. Jeg har definert en haug med spørsmål. Dere kan jo høre noen av dem som avslutning. I forhold til ånd, hva med etikk? Er ånd etisk? Mange snakker om en absolutt god Gud, for eksempel. Hvordan skal man da forklare det onde i verden i så fall? Eller er ånd en kraft, som på linje med for eksempel elektrisitet? Vi vil jo ikke si at en elektrisitet er absolutt ond eller god. Det er spørsmålet om å behandle elektrisitet på riktig måte, så kan det være gode. Er det sånn med ånd, for eksempel? Er det spørsmålet om å behandle kraft på riktig måte? Men hvor kommer da moral og etikken? Har det en åndelig dimensjon? Er ånd upersonlig? Noe vi møter som en stille pust, for eksempel. Buddhister snakker om noe som kalles for mindful attention, som bare består i å øve en type nærvær. Eller er det personlig? Er det noe vi kan snakke med? Er det en mann, for eksempel? Er det en fader? I mine kretser så snakker vi veldig mye om gudinner. Er det endelig en gudinne? I shamanisme så snakker man om kraftdyr. Er det åndelig et dyr? Eller er det alt dette, eller ingen av delene? Er det noe annet? Hva er det hellige? I kirkesammenheng så er det, blir det hellige veldig ofte forbindet med noe høytidelig og alvorlig som vi møter i stillhet. Men jeg har møtt et helt annet hellighetsbegrep i India. Og jeg er Kali, som er en sånn sint, farlig, kraftfull, muligens kvinnefrigjørende gudinne som har en stor festival, som jeg har vært på et par ganger i Calcutta. Og der hadde de stilt opp et sånt bilde av Kali som han tilba, og så hadde de to høyttalere som man da skulle forvente at man spilte religiøs musikk, og det gjorde jeg av og til også, men en av de gudebildene som jeg gikk forbi, da plutselig hører jeg liksom veldig høyt «I'm a Barbie girl in a Barbie world!» Og så gikk folk og gjorde ritualer der. Så da kan kanskje forstå at inderen har antagelig en annen måte å oppfatte det hellige enn det vi har i Norge tradisjonelt. Så hva er det hellige egentlig, og hva inngår i et hellighetsbegrep? Et annet spørsmål er om et essensielt begrep som består uten kroppen vår før verden ble skapt, eller er det et epifenomen på en eller annen måte som har utgått fra en kulturell sammenheng eller en psykologisk behov eller noe rent biologisk. Kan det være en patologisk tilstand, for eksempel? Jeg har en kamerat som kaller seg for absurdist, og han mener at mennesket er en slags fluk, eller en slags biologisk feilskjær, for det er liksom darwinistiske prosessen har frambrakt et dyr som har et behov for en mening i et univers hvor det ikke finnes noen mening. Så det er altså noe åndelig som noe rent illusionært, og som en darwinistisk feiltagelse. Og altså, hva fokuserer vi på når vi snakker om ånd? Fokuserer vi på livet her og nå? Eller fokuserer vi på livet etter dette? Er ånd
adskilt fra vitenskap og kunst? Det et annet stort spørsmål. Altså, i løpet av opplysningstida så har det blitt vanlig å gjøre et skarpt skille mellom vitenskap og religion. Religion, det er noe som har med tro å gjøre, med vitenskap, og noe med viten. Og jeg kan føle seg at det er en slags sånn hestehandel som er inngått mellom ditt her vitenskapelige og kirken, så lenge den ikke blander seg opp i hverandre, så er det greit, men det er en masse nyreligiøse, unnskyld, nyåndelige grupper som er veldig opptatt av å forene vitenskap og religion, men den føler at den veldig ofte har blitt angripet både fra kirkehold og fra universitetshold unisont på en måte, for at den forstyrrer den her hestehandelen som er inngått da. Jeg ser det står for eksempel Van Gogh her sånn, og det åndelige, altså forsøk på å forene det åndelige kunsten, er også en problemstilling som kolliderer med tradisjonell modernisme, som har vært veldig opptatt av at moderne kunst skal kun vurderes utifra formale krav som form og farge og hvordan det blir satt sammen. I 1986 var det en stor kunstutstilling som påviste at veldig mange av de første modernistene som malte abstrakt på begynnelsen av 1900-tallet var sterkt opptatt av spirituelle spørsmål, og at den abstrakte kunsten var forsøkt på å framstille virkeligheten bakenfor materiens slør. Det gjelder både kunstnere som Malevich, Kandinsky, Piet Mondrian som var teosof, og Hilma og Klint, som er en sånn voldsom interesse for noe som var en abstrakt maler, svensk, som orienterte seg innenfor spiritisme, teosofi og antroposofi. Det er også et spørsmål. Burde kunst, religion, vitenskap være adskilt, eller burde det forenes utifra en åndelig synsvinkel? Ja. Er tenkning, til slutt, er tenkning noe verdifullt for oss å leve et åndelig liv, eller er det en hindring? Burde vi slutte å tenke når vi skal oppleve det åndelige? Kommer det til hinder for å oppleve det åndelige? Ja, og til slutt så har jeg også lyst til å spørre, altså hva gjør kirken da for oss å tilpasse seg all denne type nye åndeligheten? Altså det er jo en grunn til at kristendommen har bestått i snart 2000 år. Og grunnen er jo ganske enkelt at det er en religion som har en stor tilpassningsdyktighet. Vi klarer å tilpasse seg nye tider. Ja. Det var det jeg hadde tenkt å gå med nå. Vær så god hvis du nå kunne ta en presentasjon. Jeg vet ikke hvilken side som du begynner fra. Skal du begynne fra andre siden kanskje? Jeg vil du skal ta det innleggene av samtidig, ikke bare av personer. Ja. Ja, og gjerne komme med noen nye spørsmål. Ja, ja. Jeg er mer opptatt av, kan du si noe om Emre, enn å presentere meg personlig. Paro heter Terje Amundsen. Lever for like musikk, lever av en lærerjobb på Arbeid videregående. Jeg har noen linjer her som jeg gjerne vil dele med dere. Det inngår et bilde her, det inngår også noen musikk som Ragnar snill å sette på etter hvert. Det er en rekke ord i språket som det er vanskelig og til tider umulig å bruke på en troverdig måte. Det kan være fordi at ordene er blitt så misbrukt at de fortoner seg som hule og tomme klisjeer, eller at de bærer preg av å tilhøre en annen tid med andre verdier enn dagens, og dermed virker nostalgiske og uaktuelle. Hvis vi likevel skal bruke dem, så må vi da forsøke å oppdatere dem og gi dem et nytt og troverdig innhold. Et ord som ånd tilhører da etter min mening denne kategorien. André Bjerke, som selv var et åndsmenneske i ordets aller beste forstand, har et dikt som han kaller bruddstykket av et rimbrev. Og der kommer han inn på skaperkraften. Som metafor for den bruker han uttrykket katakombens oljelampe. Og den brenner nettopp ikke der man taler høyt om ånd, sier han i diktet.
I samme dikt så nevnes ellers en rekke kunstnere som opp gjennom historien har representert den sanne åndskraften og spiritualiteten. Jeg vokste opp på 50- og 60-tallet. Det var en tid da de fleste innen den nedre generasjonen hadde nok med det materielle strevet. Det var en etterkrigstid, da det var lite overskudd til noe annet. Jeg og mange i min generasjon kritiserte foreldregenerasjonen vår for dette, og vi var på leting etter noe annet. I ettertid så innser jeg at når faren min syklet mange kilometer daglig for å skaffe familien et utkomme, ofte i bitende kulde, så lå det mye kjærlighet til dette. For kjærligheten er en åndskraft. Den andre dimensjonen som jeg og mange lette etter var imidlertid ikke å finne i det etablerte norske samfunnet for det som den eldre generasjonen hadde tilby. Kirken og de kristne menighetenes lære fortonet seg som eventyr, som snart mistet sin troverdighet straks vi var blitt tenåringer. Men vi oppdaget etter hvert noe annet, tråder som vi begynte å nøste opp, og som ble begynnelsen på noe som i alle fall noen av oss aldri har blitt helt ferdig med. En av disse trådene var musikken, og at musikk ikke bare behøvde å være bakgrunnsstøy og billig underholdning. En av mine egne musikalske guruer fra denne tida var John Coltrane. Han snakket om det spirituelle i musikken. Han brukte titler som A Love Supreme, Meditations, Ascension og Alm. Og han virket troverdig fordi det ikke fantes noen kommersiell nimbus og effektmakere rundt dette her. Slik som det for eksempel ofte var rundt pop- og rockmusikken. Jeg mener at vi skal høre et par minutter John Coltrane. Nå har jeg lagt opp til å se det her. Det var litt engang med det. Samlingen er da det spirituelle mennesket. Hvor finner vi spiritualitet eller ånd i dag? I liten grad i den etablerte religionen. Kirken har i stor grad redusert seg selv til en seremonimester. Et argument som jeg brukte da jeg som 17-åring meldte meg ut av statskirken, det var at den protestantiske kirken hadde mistet sansen for mysterietilværelsen. Og det argumentet holder enda.
Kanskje kirken for opptatt av å være folkelig, og samtidig for pessimistisk når det gjelder menneskets muligheter til å realisere en åndsdimensjon i seg selv. Den protestantiske kirken overlater det meste til nåden og tilgivelsen. Når det gjelder samfunnet som helhet, så er det beinhardt materialistisk, men svært lite av det kontemplative innslaget som tidligere samfunn kunne ha, for eksempel i form av nonne- og munkeordener. I vårt samfunn så bør man ha dårlig samvittighet hvis man i perioder trekker seg tilbake i kontemplasjon og selvutvikling. Man tenker ikke på at dette kan være en forutsetning for at man senere kan ha noe å gi til andre. Men man kan danne nisjer, subkulturer, på virksomhet som faller utenfor det etablerte. Det kan være forskjellige former for skapende virksomhet, som oppleves som meningsfullt i seg selv, og ikke bare fungerer som midler til noe annet, i første rekke økonomisk vinning. Kunsten kan ha en slik rolle. Ikke den prostitusjonsvirksomheten som reduserer kunsten til verdipapirer for rike samlere, men alle dem som skaper noe, gjerne på ulike nivåer, men alltid genuint og oppriktig. Vi har også andre former for subkulturer, sentrert rundt det spirituelle. Noen av dem henter inspirasjon fra andre kulturer. Det er, som vi vet, oppstått en ny interesse for buddhisme, hinduisme, ulike former for naturreligion og sjamanisme og tilsvarende. Dette er i utgangspunktet positivt, og kan være en måte å finne tilbake til den spiritualiteten som vestlige samfunn i stadig større grad har offret på materialismens og kapitalismens blodige alter. Men også her er det ofte det minst synlige som er det mest interessante. Budskapet til de fattige munkene langs Ganges, eller hvorfor ikke nevne arven fra Sri Ananda Acharya på Tronfjell, er mer interessant enn de pengesterke gurubevegelsene som etablerte seg i Vesten enn først i kjølbanen av hippiebevegelsen og senere i forbindelse med New Age. På samme måte er sufismen, mysterieretningen innen islam, mer interessant enn den formen for islam som vi stadig møter gjennom media. Sufiene søker erkjennelse og ikke makt. Og makt og maktmisbruk er spiritualitetens motsetning og fiende. Den religionen, om det er riktig å kalle den det, som i minst grad har gitt rom for maktmisbruk, er buddhismen. For min del er den retningen som kalles zen spesielt interessant. Zen aksepterer stillheten og tomheten. Lyden av én hånd som klapper, snakkes det om i en zen-koan. Og månens lys gjennomtrenger, dammen snudder, men ikke noe spor blir etterlatt i vannet, heter det et dikt. Zen er en helt annen holdning enn den som vårt vestlandske materialistiske samfunn representerer. Der vi er opptatt av å være og eie og oppfylle ønsker og begjær, er zen opptatt av frigjøring fra begjæret. Hva er så spiritualitet og det spirituelle mennesket? Selvsagt finnes det ikke noe endelig svar på det. Men det har å gjøre med de øyeblikkene da vi kan kjenne kontakten med noe i oss selv på en litt annen og litt sterkere måte enn vi kanskje er vant til. I det ytre behøver det ikke å være så spesielt. Det kan være når vi står foran et tre og forsøker å kjenne de kreftene som får det til å vokse. Eller i kraften i en foss der vannet slår mot sten. Eller når vi kjenner at energien i en John Coltrane's eller Cecil Taylors musikk korresponderer med noe i oss selv. Eller vi kan stå foran Van Goghs bilde Stjernenatt og merke at det angår oss som noe mer enn bare kunsthistorie. Det er det jeg har tatt med kopia her. Noen ganger trenger vi heller ikke å gå veien om kunsten. Du kan gå ut en mørk vinterkveld, se på stjernehimmelen, og forsøke å forstå at vi også er en del av den. Da trenger vi kanskje heller ikke ord som spiritualitet eller ånd. Da er vi kanskje bare mennesker.
Hvis noen interessert i dette, nevne at jeg har et hefte her hvor de har sagt skrevet det. Også to artikler, den ene om simbolismen og den andre om Sufi og den gamle poeten Rumi. Det ligger ikke utdeling ute på bordet. Takk. Ok. Ja, er det meg? Ja, det er jo bare å spørre igjen at jeg må bare stille spørsmål hvis det skulle være noe. Så vi kunne ha en presentasjon først, ja. Sånn at vi vet hvem som deltar her og, ja. Ja. Det er det vi holder på med nå, det er, ja. Det er tillatt å stille spørsmål under presentasjonen. Jeg begynner med at jeg sitter og hopper med mye av det du har skrivet, men jeg har sagt med meg, så jeg skal vente til. Skal vi ta først en runde? Ja, gjerne det. Ja. Takk. Ja. Ok, ja. Hva heter deg da, så er det meg, Helge Hognestad, som har vært prest. På Hamar er nok funksjonist, men fortsatt prest, og jeg kjenner meg veldig. Identiteten min er å være prest, faktisk. De årene jeg fikk ha på Hamar, jeg fikk ha 6 år som seniorprest på Hamar, det var veldig viktig for meg. Fordi for meg er det å være prest, det er å tolke livet i dag, mitt og andres liv, i lys av historien om Jesus, kort og godt. Og, så jeg er veldig opptatt, jeg synes det var veldig spennende det Geir snakket om, den oversikten. Jeg er veldig opptatt av de spørsmålene. Den udogmatiske tilnærmingen til det åndelige. Jeg heter Sigrid Marie Refsum. Jeg er presentert som min tidligere student av russisk og norsk. Og at jeg driver med lyrikk og musikk og teater. Rent økonomisk er jeg 80% minstepensjonist, så jeg har ikke vært for flink til å få til det der med å tjene penger i livet. Da må du være skrittur, ja. Man kan litt trekke den konklusjonen. Som åndelig sett så kom jeg fra en kristen bakgrunn, og jeg har ikke brutt med den. Jeg har vært borte i hippiebevegelsen. Jeg har også fått sterke impulser fra Tolkiens arbeid. Det kalles for det 20. århundres mirakel, hvor altså, man fant på en måte en nøkkel til at alkoholister og andre som strevde med tvangsmessige arbeid som ødelagene kunne med hjelp av en åndelig tilnærming til livet kunne bygge opp livet sitt på nytt da, og få et menneskeverd til liv. Opplever vel at ånd handler om formkraft. Og ikke bare på det som er naturgitt. Altså at det er naturgitt, så har vi jo både arv, miljø, vi har temperament, hjernen vår er laget på bestemte måter, men likevel oppi alt dette så har vi muligheter som gjør at vi kan nå utover det som vi har som utgangspunkt da. Det høres kanskje rart ut. Men for eksempel, i møte med kjærligheten, eller den mer erotiske kjærligheten, så kan du si at du kan fokusere på det rent
fysiske, den rent emosjonelle tilknytningen, og den kan være veldig sterk, og den kan være basert på forhold til foreldre, forhold til kulturen, og så har du kanskje den andre siden av det som peker videre av mye lengre enn dette, og som gjør at man kanskje klarer å stå i et valg som man som ikke umiddelbart er klart hvorfor man har gjort det. Altså, man klarer ikke alltid å se, følelsene kan skifte, impulsene utenfor kan skifte, men på en måte at det med om, at det gir en retning som gjør at man, ok, jeg velger dette her, det kan være smertefullt, det kan være vanskelig, men man klarer å stå i valg som ikke umiddelbart er enkle. Det høres ut som du er i gang med innlegget ditt. Ok. Jeg bare kjente selv at det var lett å bare fortsette og fortsette. Så, men jeg har fortsatt sagt det, jeg vil si. Ja. Det var en anledning, var det ikke det? Da, hvis du sitter inne med et innlegg. Ja, men skulle ikke ta en sånn presentasjon? Ja, det var ikke for meg også, om vi skulle ha presentasjon eller innlegg. Ja, jeg kanskje har gjort det, sagt det litt sånn uklart. Jeg har mye mer å si. Jeg har mye mer å si, men... Jeg tror jeg bare begynner med en kort presentasjon. Så, ja, men det er jo... Ja, jeg beklager. Nei, det er ikke din plage. Det er bare litt uklart. Jeg synes... Så ønsker jeg bak om å få en presentasjon av panelet. Ja. Kan jeg komme da? Ja. Jeg sendte en melding til panelet, hvor jeg da ga beskjed om at det var kommet forespørsel fra paneldeltagere om det var muligheter for å holde en 5-6 minutters innledning for å fremme sitt syn på problemstillingen. Ja. Det synes jeg er ganske klart. Ja. Og så sa jeg det at jeg pålegger ikke deltakerne i panelet til å være nødt til å holde en innledning. Men det er klart at hvis man også ønsker å presentere seg hvor man befinner seg i det landskap, eller hvem man er, så... Ja, jeg har personlig oppfattet det som det samme, at man kunne da gi en presentasjon og en innledning. Så jeg synes da at vi kan fortsette, Sigrid, og vi kanskje kan komme tilbake til deg, altså, at du kan komme tilbake. Jeg har vel i grunn sagt det som jeg synes var viktig å si som innledning. Det har jeg gjort, og det er ikke fordi jeg ble avbrytt, men rett og slett fordi jeg var ferdig. Jeg skulle ha det startet litt, eller skulle du... Nei, hvis ikke noen tar runden, så kan du komme inn til slutt, er det greit for deg? Ja, ok. Ja, mitt navn er Tore Umlål, det er sangfest her i området, altså på den norske kirke da. Takk for invitasjonen. Så spennende spørsmål midt i pinsehelget. Jeg har prøvd å få til en tanke for meg selv, det er en gyllen anledning til å gjennomtenke litt det man selv holder på med. Det er et veldig stort spørsmål som Ulla har satt litt ramme på. Så har blitt siden at det kom et 30-bindsverk på 90-tallet som heter World Spirituality. Så det er jo et ganske stort sinne, og det vokser og vokser. Når jeg skal prøve å si hva ånd er generelt, som gir mening for meg, så er det noe som skjer mellom mennesker, og som fremmer livet, først og fremst. Men i og med at det er en del ting som skjer mellom mennesker som ikke fremmer livet, men hemmer det, så sier det noe om at ånd kan være noe tvetydig. Vi har jo et uttrykk som... Det herskte god ånd over møtet. Kanskje vi kan si det i etterkant i dag, håper det. Men da, uten da å fornemme helt hva dette ånd er, så har vi en opplevelse av hva det vil si. Og det er noe som skjer mellom mennesker. En utveksling av sjelsimpulser, viljesimpulser, det er at det skjer en påvirkning mellom mennesker. Det tror jeg kan ligge i dette med hva ånd er.
Og i min tradisjon som prest, en del av kirka, da, så var det naturlig å... Må se, jeg har mobil liggende her klart, fordi min kone er sprekkferdig og kan ikke fødsel hvert øyeblikk. Så hvis jeg stikker av sånn, så er det fordi det skjer et eller annet. I Bibelen så er det jo både på både gammeltestamentlige språket og nytestamentlige ordene knyttet til vind, altså bevegelse og livspust. Altså er det ånd noe som er knyttet til det som skaper fødsel. Og det er jo sånn, ja, ånden er jo ganske todelt, altså dette med Guds ånd som er til stede fra starten, har det alltid vært til stede, og som bringer opplevelser, eller gir livspust i alt levende, sier sånn. Vi lever fordi vi har en del Guds ånd i oss. Så er det også dette med den hellige ånd som vi snakker om knyttet til det nye testamentet, som har som oppgave å bringe, skape fellesskap mellom mennesker, da, ja, med en kirkelig setting. Men ånden blåser dit en vil, så jeg skal ikke holde ånden innenfor kirka som sånn. Ånden har også, da ser vi lettere på fruktene, her du snakker om kjærligheten, uselviskheten, glede og så videre, som frukter av den hellige ånden. Ja, det er masse som skal si det, men jeg vil si til dette med hva er ånd akkurat nå. Jo, en annen viktig bit som jeg vil legge på det er dette med at ånden gjør oss til personer, også i stedet for å være individer som flyter rundt fritt. Så har det noe med at vi blir person. Person betyr jo ansikt. Altså vi blir til mennesker i møte med et annet menneske. Eller andre mennesker. Den hellige ånd er med å gjøre oss til personer. Nå er det dette med spiritualitet og moderne, noe vil si at vi er postmoderne, eller postmoderne samfunn, men da har Ulldal på en måte gitt en skisse av vårt samfunn i dag, så det skal jeg ikke gå inn på. Men så har det dette med å være et spirituelt menneske. Det er veldig voldsomt å skulle gi en analyse av vår tids menneske, men en liten fortelling jeg har hørt som er knyttet til India, men det finnes sikkert mange varianter av det. Det handler om en turist som er på reise i India, møter en hellig person, og denne hellige personen vil dele et måltid med ham. Og han åpner veska si og tar ut maten, og den turisten ser en diamant oppi denne veska. Så spør han freide om å få denne diamanten, og den hellige mannen gir uten videre denne diamanten til turisten. Han drar av gårde og har alle muligheter til å forslette sin gjeld og leve et materielt godt liv, men det går bare litt tid, og så kommer han tilbake til denne hellige mannen og sier: gi meg den skatt, gi meg heller den skatt som gjør at du kan gi meg en diamant uten å blunke. Og jeg tror kanskje at for mange i dag så handler det om å finne denne skatten som gjør at vi ikke knytter livsmeningen til det materielle, først og fremst. Nå er dette kanskje litt sånn et vestlig perspektiv, for jeg vet ikke om jeg vil, ikke sant, for mennesker har basisbehov med å få mat og sånn, så det kan virke litt sånn der, si det til et menneske som ikke har noe å leve for, ikke sant, som man først og fremst finner denne skatten. Men for et vestlig menneske som har materielt godt, så er det kanskje en fellesnevner med å finne denne skatten som gjør at du, ja, livsmeningen er et annet sted enn materielt. Det var spennende at du brakte inn Van Gogh. Jeg har blitt sporet inn på en veldig spennende fortelling via tidligere erkebiskop i Sverige, Martin Lønnebo. Han kom over en artikkel hvor det sto med bilulykke. Og i den bilulykken var det en fransk mann
som fortalte etter da han kom til seg selv etter ulykken, så så han at han, ulykken skjedde utenfor Van Goghs rom. Og så begynte han å nøste til hvem er Van Gogh, og begynte å lese brevene hans og så videre. Og Van Gogh var jo veldig opptatt av det udelte hjertet. Han var veldig opptatt av å kunne ha evnen til å fange lyset da, med stor hjelp. Men det denne Dominic Jansen valgte å gjøre, det var å pusse opp dette rommet. Og det var ikke et museum med masse Van Gogh-ting eller maleri noe som helst. Det var å få det til opprinnelig stand med bare veggene og en stol midt i rommet. Og folk kunne da komme dit og sette seg i denne stolen. Og det han opplevde var at mange begynte å gråte når de satt der. Og så sier han om dette. Vi er ikke lykkelige, for vi vet ikke hva vi skal gjøre med livet vårt. Og vi er ikke ulykkelige, for materielt sett har vi alt vi trenger. I stedet er vi triste, fordi alt er kommersielt og på vei nedover, og nivået blir dårligere. Det er kanskje noe i tråd med det du sa, Amundsen. En annen ting dette med, i forhold til dette med hva som kanskje ligger i det moderne mennesket, da, det er dette at vi blir formet veldig av alle oppgavene og gjøremålene våre, og et ønske om å ha det materielt godt liv. Og vi søker, og da kommer vi inn i jaget med å skaffe oss jobb, økonomi for å skaffe oss videre ting, og så blir det et evig jag. For å si et enkelt bilde, så vi er, som jeg har hørt en annen svenske, han snakker om fru Svensson og Anna Svensson. Anna Svensson var det en opprinnelig menneske som vokste opp med sitt udelte hjerte som barn, kanskje, og så ble hun etter hvert fru Svensson som fikk familie og arbeid og fullt. At vi er, den Anna Svensson er den vi er, som oss selv. Mens fru Svensson er dette med å gjøre hele tiden. Og kanskje har mennesket i dag et sug til å finne ut av Anna Svensson, dette med bare å være menneske. Martin Lønnebo setter en forskjell på mellom det å være og kontra dette med å gjøre, eie, synes og nyte. Og i en kirkelig setting da, så kan dette være en handler nettopp noe av nåden, da, som var et ord som du ikke synes fungerer lenger, men det er nettopp å nåde og få være seg selv skapt av Gud som den vi er. Jeg merker jeg har mange gode referanser til vårt naboland, og der har min kilde på Thomas Tranströmer, en svensk dikter. Har et dikt som etter hvert er ganske kjent, som heter Romanske buer, hvor han sammenligner mennesker med en katedral. Og det er da noen turister som kommer i en katedral, og inni en romansk kirke så er det som vel bakom vel, ikke sant? Det er noen uendelig bakom vel. Og så, denne jeg-personen i diktet, han ser plutselig da, det er vel bakom vel i alle disse turistene som er samlet tilfeldig. Mennesker, og disse velvene inni menneskene, tenker jeg, det handler om våre åndelige ressurser, det å finne fram til de åndelige ressursene. Og der er jo kilder ganske mange, og det har du jo nevnt, Uldal, hvor mangfoldig Norge har blitt, og ikke minst verden. Hvor er disse kildene hen? Det der er mange å søke. Martin Lønnebo knytter litt det du var ute til dette med etikken og sånn, til det åndelige, at sammenligner, her har jeg et bilde av med skimpansen, at vi har 98% av de samme genene som skimpansen. Og det knytter jo så veldig til naturen. Men så har vi da de siste 2%, da. Hva er det for noe?
Jo, det er vel det som kanskje er menneskens åndelige ansvar. Og da har han fem spørsmål som han mener kanskje toucher da vår åndelige arv. Og da vet du, hva er en hellig? Hva er vakkert? Estetikken? Hva er sant? Hva er rett? Hva er godt? At vår åndelige arv finnes i svarene på de spørsmålene, så kan svarene være nok så ulikt. Hva var det femte da? Hellig, vakkert, sant, godt. Rett. Ja. Ja. Nå bruker jeg en gang tid her, som jeg egentlig har sagt. Det er så veldig spennende dette her. Men hvis du skulle si, bare på sånn kort, hva spiritualitet jeg søker å leve etter, da, og kanskje prøve å legge til rette for som prest, da. Det er det å leve nær Gud og nær mennesker. Jeg synes det er viktig med en sammenheng mellom meditasjon og kynnelsen, men også et ansvar for medmenneskene, og ikke minst skaperverket som helhet. Så jeg mener det bør være en veksling der. Og mange av mystikerne gjennom kirkens historie har jo sagt noe om det. Og de har nok en gang en svenske Dag Hammarskjöld med sine veimerker som snakker, som regnes jo som en mystiker i, av mange, som var jobbet som generalsekretær og hadde et enormt travlt liv, men samtidig fant stillheten og ble opptatt av stillheten der inne, og at bevare den indre tystnaden midt i støyet, det vet ikke om du uttaler det på svensk, så blir det støyet da for oss. Ja. Så, bare runde av med en ting, snakket om kirken og hvordan man kan ta vare på ting, det er mange meninger om, men vi begynner med en ny liturgi i Norske Kirke fra 1. søndag advent, og der er et av stikkordene involvering. Og der har jeg et stort håp om at menneskers erfaringer kan få en større plass i forarbeidet til gudstjenesten. Og der har vi et tilfang av det ikke bare prestens erfaringer, som jo bare blir enstemmig, men med mange mennesker. Så det tror jeg kan være en måte å møte vår tids søken fra kirkens side. Ja. Jeg heter Irene Sjøstenbål, og jeg er ofte tidligere sovjet. Og det var flere av dere som gikk nesten på, liksom, på en leg når dere presenterte seg selv. Så jeg, men jeg vet ikke om jeg skal si så mye mer uten å gå inn i leget. Jeg representerer en viss motsetning til flere av dere, ikke at jeg ikke bare er avkommet av mennesker som var kommunister og ateister, men jeg arvet til dels unike tankegods og tankemåte. Så, ja, da går, jeg vet ikke, jeg skal kanskje følge en del minste innlegg senere. Okay. Ja, jeg har egentlig ikke forberedt så veldig langt innlegg her, for jeg håper på litt debatt også. Yngvild Knutson Stenberg, jeg har skrevet denne boken som jeg skal presentere senere i dag, og som jeg også skal legge ut en liste. Den kan bestilles på kolofon, Grinden og Edderkoppen. Jeg er opprinnelig, ja, jeg er utdannet psykolog, og etter at jeg måtte slutte å arbeide med det, så har jeg gått over til å skrive bøker. Det er spenningsromaner,
med religiøs bakteppe. Og i denne boken her har jeg jobbet mye med dette med gudinner og tanker rundt det. Som religiøs bakgrunnshistorie så har jeg vokst opp som syndags adventist i et strengt, det vi kalte fundamentalistisk miljø den gangen. Det var kanskje før ordet fundamentalisme ble knyttet til Bin Laden og terrorister. Det var Bibelen og Bibelen alene. Jeg tok avstand fra det, så det var en ganske tøff prosess. Men det er ikke det jeg skal snakke om her. Likevel begrepet om og spirituell, når jeg møter de begrepene, de er litt fremmed for meg i dag. Jeg bruker dem lite. Men med ånd så dukker med en gang tankene opp om det som jeg var så fryktelig redd for da jeg var liten, nemlig de onde ånder som var vi hørte misjonsberetninger om heksedoktorer og onde ånder i Afrika. Jeg var så redd at jeg slo av radioen når det kom nyheter på samisk, for jeg trodde det kunne være en ganning. Ja. Og det var en veldig nøktern og pietistisk kristendom, hvor mye av dette med ånder var veldig, veldig farlig da, på en måte. I dag regner jeg meg som et åpent menneske i forhold til religiøse og spirituelle spørsmål. Kanskje søkende. Jeg tror det er mer mellom himmel og jord, og også inni vårt eget sinn, enn det vi kan forklare med vitenskap og psykologi. Jesus sa at himmelens rike er inni dere. Og når man snakker om sjel og ånd, jeg tror vi må innover i oss selv for å finne det hellige. Bildet av vår guddom er noe vi bærer inni oss. Og jeg tror også at vi kan forme og arbeide med vårt eget gudsbilde. Hvis vi har blitt pådyttet en hard og ulevelig og utrivelig Gud, så er det mulig å endre på ham. Og for at mennesker skal få fred med seg selv og et harmonisk liv, er mange nødt til å jobbe med sitt indre gudsbilde. Det man skaper, så mitt spørsmål her blir på en måte, hvordan kan vi skape en Gud som vi kan leve godt med, og som tåler dagens samfunn? Og et annet spørsmål er, hva gjør at religion er så godt for noen, og så forferdelig skadelig for andre? Det er forferdelig vondt. Vi trenger bare å kikke til Midtøsten for å se hvor farlig religion er. Jeg har jobbet mye med tanker om hvorfor det skal være en mann spesielt i himmelen, og om det ikke like gjerne er en kveld, eller om det er flere, og noe av det vil jeg ta mer av opp når jeg drøfter denne boka i ettermiddag. Ja, hei. Jeg heter Henning Næss. Jeg er skribent og gestaltterapeut. Og jeg er også engasjert i tidsskriftet Cogito, som er et antroposofisk slags ikke akkurat antroposofisk innhold, sånn veldig strengt, men vi bruker antroposofien som en inspirasjonskilde, de som jobber i det tidsskriftet. Jeg
det siste jeg bidratt med som skribent var en artikkel I Klassekampen som handlet om spiritualitet og økonomi, faktisk. Økonomi kan også være noe spirituelt, fordi det tross alt en menneskelig tanke som former samfunnet. Og penger et middel til å virkeliggjøre ideer eller tanker om hvordan samfunnet burde organiseres og ordnes. Og I bunn og grunn så menneskets tanke fritt. Slik at vi trenger midler til å virkeliggjøre våre ideer eller tanker. Og penger en mulighet til å kunne virkeliggjøre ideer eller tanker I det samfunnet vi lever I. Det innebærer ikke at penger skal være noe som skal akkumulere seg og ha en verdi I seg selv, som viktigere enn ideen som ligger bak, men det et middel. Sånn lever vi I et samfunn med veldig mange materielle midler, som virker som kanaler mellom det vi tenker og det vi vil gjøre. Bortsett fra det så tenker jeg at vi har flere dimensjoner ved virkeligheten. Selv har jeg levd mye I den intellektuelle dimensjonen, og det ille å måtte erfare at jeg lever I den selv når jeg snakker om det spirituelle. Så det den. Fordi man jo ikke I en spirituell dimensjon selv om man snakker om den nødvendigvis. På samme måte har vi den emosjonelle dimensjon. Det tenker jeg nok de fleste også har en forståelse av hva Så har vi den instinktive dimensjon. Det når vi reagerer spontant ut fra frykt, håp eller lyst. Så har vi den spirituelle dimensjon. Og når jeg har luftet disse fire dimensjonene, så forstår de aller fleste de tre første. Men den fjerde har folk større problemer med å forbinde seg med. Den virker vagere, mer uforståelig, vanskeligere å nå frem til enn de tre andre. Det interessante med den spirituelle dimensjonen at den inneholder faktisk alle de tre andre. For det fullt mulig å leve I en intellektuell dimensjon uten å inkludere så veldig mye mer enn kun en avstandstagen, en analysering, hvor du ikke inkluderer noe spirituelt, eller emosjonelt, eller instinktivt. Men det vanskelig å leve I en spirituell dimensjon uten at det inneholder følelser og instinkter, altså den oppfyller alle fire dimensjonene ved livet. Og den setter ikke klare grenser for hva man bør gjøre og skal gjøre. Vi lever I en tid hvor det klare motsetninger mellom vitenskap og religion, og det foregår veldig mye sterke debatter. Nå sist I Klassekampen, han som skapte TV-programmet Schrödingers katt fly forbannet, fordi det programmet nå handler om helt andre ting enn det han mente det var meningen at det skulle handle om da han lagde det. Han nemlig en veldig strikt vitenskapsmann, som mener at det Schrödingers katt nå handler om, altså grensen mellom liv og død, det noe som bare kan foregå inn I folks hjerner, og som ikke har noen realitet utenfor hjernen. Og det mange hjerneforskere som forsker på religion, prøver å finne religionens plass I hjernebarken. Det finnes til og med visdomsforskere som forsker på hjernebark. Skal finne visdommen I menneskets hjernebark. På den andre siden så har vi mange religiøse mennesker som lever mye I det emosjonelle. Som føler seg frem til ting, men som aldri klarer å sette noe begrep på hva det de egentlig opererer. Det finnes en spirituell dimensjon som veldig knyttet til det emosjonelle, og så finnes det en spirituell dimensjon som knyttet mer til tankens kraft. Og der har blant annet antroposofien vært en viktig inspirasjonskilde for den moderne kulturen. Steiner snakker om en spiritualitet gjennom historien som har beveget seg fra det animalske, til det mer tankeorienterte. Men det ikke noe intellektuelt allikevel. Det mange som ikke, eller har vanskelig for å forstå at det som forbindes med tanken ikke behøver å være noe intellektuelt, men noe spirituelt. Og det har å gjøre med
en form for spiritualitet som ikke anerkjenner grensen mellom hva vi kan, hva det mulig å vite. Altså, moderne vitenskap har satt en klar grense for hva vi kan komme til erkjennelse av. Det en kjent filosof som heter Immanuel Kant som satte klare grenser der. Spiritualiteten har et transcendent eller overskridende element. Den overskrider grensene for hva det generelt sagt at det mulig å ha kunnskap om. For eksempel guder, en annen dimensjon, overskrider grensen mellom liv og død, og så videre. Og det eksempel det noen gjør, fordi det en dimensjon ved livet som krever det, mener jeg. Vi kan ikke bare sette oss ned og si at nei, dette kan jeg ikke vite, selv om jeg har hatt en erfaring om det. For det mange som har erfaring om det. Og jeg mener at vi må respektere at mennesker har erfaring om det, uten å sette dem i kategorien halvskizofrene eller sånne ting. Og det virker på meg som om det flere og flere mennesker som hevder at de har den type erfaring, at den blitt en del av allmenne kulturen. Jeg synes at det utrolig interessant. Og jeg synes det veldig spennende å høre på hva sånne mennesker har å fortelle, uten å komme med noen dommer. For eksempel fortelle om, ja, dette og barn som foregår inn i din hjerne, så. Eller noe lignende. Så den spirituelle dimensjonen en dimensjon som beriker alle deler av menneskets erfaring, og som overskrider normale grenser for menneskelig erfaring. For eksempel av grensen mellom liv og død. Ja, vi trenger en pause, tror jeg, snart, men Helge har noe han skal ha sagt. Og så hadde jeg synes det var fint om noen der ute hadde et spørsmål, eller noen de vil dele, så tar vi et kvarters pause. Bare si litt mer om av det. Jeg synes det veldig spennende, Henning, det der med erfaring. Fordi sånn virker på meg også, at det ganske mange som i vår tid på en måte åpnes for det som går utover det materielle. Altså, vi har jo de fem sanser, syn og lukt og alt det der, hvor vi kan registrere den materielle delen. Men så får vi erfaringer med noe som går utover det materielle. Og jeg har vært veldig opptatt at det kan ha noe med en evolusjon å gjøre. Fordi det jo sånn da, at når vi ser bakover i historien, så har jo menneskene vært på vandring. Stadig mer av våre indre potensialer har utfoldet seg. En gang så levde folk uten ego, uten jeg-bevissthet og alt det der. Levde jo mer sånn kollektiv bevissthet, hvor det var det feminine som var mest fremtredende, og den dominerende gudskikkelse var kvinner og alt det der. Og så våknet mennesket opp og fikk et jeg, et ego. Og da kom det maskuline frem, og da kom krigen, og konkurransen, og alle de tingene, og det rasjonelle. Og ego er jo en fantastisk struktur inni oss. Det er jo den som gjør at vi kan gjøre avtaler. Vi kunne for eksempel, vi fikk e-mail fra Snedrit her om møte i dag, sant? Så vi kunne notere ned. Det er den kvaliteten, vi har den evnen at vi kan gjøre avtaler. Altså alt det rasjonelle tilhører denne delen av vår syke ego, jeg-bevissthet. Men jeg-bevisstheten har også en annen side som jeg kan være kritisk til, og det er at vi skal være i sentrum. Vi tror at jeg er sentrum, og at alt dreier seg om meg. Sånn at det gjelder at jeg må få, og ha, og ta, og sikre meg, og alt det der. Og at det er egentlig ikke noe utenom. Det er jeg som bestemmer, og jeg. Men det som disse åndelige opplevelsene som mange mennesker har i vår tid, det kan tyde på at nå er det mange som åpnes for et nytt nivå, evolusjonsmessig. Og der er denne danske vitenskapsjournalist Tore Nørre Tranders har skrevet en boken om bevissthet. Merkverden heter den boken. Det kom i begynnelsen av 90-årene, en beretning om bevissthet. Og han konkluderer, det er en murstein av en bok, noen kjenner den kanskje her,
Men han trekker inn alle typer moderne bevissthetsvitenskaper og alt det. Og så konkluderer han med følgende setning. Bevissthetens besinnelse er innsikten. Jeg er ikke sentrum i meg. Det synes jeg er veldig spennende. Altså bevissthetens besinnelse når vi besinner oss. Når vi legger sammen våre erfaringer, våre opplevelser og alt det vi fornemmer og besinner oss, så innser vi at ego, jeg-bevissthet, ikke er sentrum. Men det er et annet sentrum. Og det er det jeg har en følelse av. Mange mennesker i vår del av verden da, i hvert fall, begynner å fornemme. Det er et annet sentrum inni oss. Og for meg har Carl Gustav Jungs begrep selve vært nyttig i den sammenhengen. At for Carl Gustav Jung sier jo at ego, jævbevisstheten, bare er en liten del av psyken vår. Og at det er et stort felt i vårt indre, vår psyke, som for de fleste enda er ubevisst. Og så har han det bildet som jeg synes har vært så nyttig. Han sier at jeget kretser rundt selve som jorden rundt solen. Det, for meg er det et nyttig bilde. Altså, min dagsbevissthet kretser rundt et annet senter. Og for meg er det å være åndelig i vårt moderne samfunn, det er nettopp å åpne seg for dette dypere bevissthetsnivå som vi alle er bære av. Og ja, for meg er det som du antydde, Jesus, som snakket om Guds rike. Det er inni dere. Jeg hører i den setningen når Jesus sier Guds rike kommer ikke på en slik måte at den kan se det med øynene. Ingen vil kunne si, se her er det, eller der er det. For Guds rike er inni dere. Sånn som det står. Riktig nok står det i nye norske oversettelsen, Guds rike er blant det. Det gjør veldig lite mening. Ja, ikke sant? Ja, det er inni. Altså, så Guds rike er ikke et sted vi kommer til når vi dør, men det er et nivå i vårt indre som vi våkner til. Så å være spirituell eller åndelig i det moderne samfunnet, det er å nettopp kunne åpne for det der nivået som vi er bære av. For vi er alle bære av det der nivået. Jeg synes det var veldig mye flott og spennende i tankene, og du, Tore, trekker nettopp fram det at kirken kanskje nå er ferdig med å åpne seg for erfaringen. Dette med ordet involvering. Og det er mitt ønske, for jeg kirken har en fantastisk ressurs. Altså, en ting er bygning, kunst, musikk, og historien, og fortellingene, og det nye testamentet, og alt det der. Det er en fantastisk ressurs, som vi kunne ha virkelig nytte og bruk for i de årene som vi er i nå. Og at kirka kan åpne opp for erfaring, og legge mer vekt på erfaring enn på dogmatikk, mer vekt på opplevelse enn på læresetninger, da er vi kommet til en riktig retning. Det er veldig flott. Det er jo fantastisk at dere har en sånn prest her i Hernes, som har den ordningen. Så det er jo storartet. Ja. Bare si litt om det med tenkning. Det er flere som har vært inne på det. Altså, jeg tror at tenkningen, det er egoets, det er en kvalitet ved ego. Det å kunne tenke rasjonelt og legge sammen to og to også. Men så det å kunne fornemme intuitivt, er kanskje den inngangen vi har til selvets nivå, eller Guds rike nivå, eller Kristus nivå, inni oss. Og jeg er overbevist om at Paulus, jeg har arbeidet mye med Paulus, jeg synes han er veldig spennende hvis man ser bort fra dogmatikken og det de brinner og prøver
stille oss om hva er det Paulus har opplevd. Og det jeg leser i hans brevet, det er en opplevelse av dette indre nivå han har kjent det. Han kaller det ikke Guds rike eller selv, men han kaller det for Kristus. Kristus lever i meg, sier han. Altså, han har kjent det der nivået. Så det er den erfaringen å være spirituelt menneske, det er å legge merke til, tilrettelegge og åpne seg for dette dypere nivået som vi alle er bærer av. Tusen takk. Ja.